Hei folkens, Marvir her, og velkommen til denne videoen, en Q&A-video. Det er jo onsdag og 11. desember, så da er det jo selvfølgelig klart for en ny Q&A-video. Og ja, det er tidlig på morgenen, klokka er faktisk 8:30, så jeg gjør dette før jeg skal på skolen. Så kanskje ikke forvent at dette blir den beste videoen, sånn sett, men jeg skal gjøre mitt beste, og jeg har i dag 9 spørsmål fra dere som jeg skal svare på. Så da tror jeg egentlig vi bare setter i gang med spørsmålene. Er du allergisk mot melk? Det er vel bare én måte å finne ut det på. Og det er bare å si skål. Ikke noe for det, i hvert fall. Tone Damli eller Selena Gomez? Det er egentlig en ganske enkelt valg for min del. Jeg tatt Tone Damli uansett. FIFA 13 eller FIFA 14? Jeg kan bare si svaret enkelt og greit. FIFA 13. Grunnen til det er at det er lagt på grunn av at gameplay på FIFA 13 synes jeg var mye artigere enn på FIFA 14. På FIFA 13 kunne du spille mye friere, du kunne prøve på mye forskjellige ting. Mens på FIFA 14 så har du bare din KSI bakgrunnspasning igjen. Og du har innlegg, og i starten så hadde du jo finesse shot. Det var liksom, alle spillet på de samme tingene, det er ikke så mye fritt spill å prøve på. Det er liksom, du spiller bakrom, du slår innlegg, det er ikke så artig når du gjør de samme tingene hele tiden. Derfor synes jeg FIFA 13 var mye artigere. I tillegg så var det litt artigere skillmoves på FIFA 13, det var mye enklere også. Så jeg går solnøklart for FIFA 13, det var et mye morsommere spill. Selvfølgelig er det enda til ting som gjør FIFA 14 mye mer spennende. Men når det kommer til gameplay, så synes jeg FIFA 13 var mye morsommere. Har du jobb, eller hvor studerer du, og hva gjør du på fritida? Jeg har ikke jobb, jeg går på skole, jeg har mer enn nok egentlig med det. Så jeg går på videregående, på en skole som heter Forslottenby. Jeg tror ikke så mange får så mye ut av det. Så hva jeg gjør på fritida? Jeg spiller noen fotball, og lager YouTube-videoer, det er jo en av hobbyen min. Og så gjerne med venner. Slutt å tull, du har ikke noen venner i det hele tatt. Ribbe eller pinnekjøtt? Det her er ingen tvil for meg. Det er tradisjonen i familien min. Vi har ribbe på julaften, og rett og slett svor på ribbe. Det er kanskje noe av det beste jeg vet. Selvfølgelig pinnekjøtt, det er ikke så verst heller, men for meg, ribbe, helt klart. Var du på cupfinalen, og hva synes du om kampen Molde-hjerte? Jeg var ikke på cupfinalen, og hva jeg synes om kampen, det kan jo bare drite i. Barcelona eller Real Madrid? Real Madrid. Molde eller Haugesund? Det er ikke et spørsmål engang. Haugesund, helt klart. Hva liker du best med jula? Kunne jeg selvfølgelig gått for den beste å være med familie og ha en artig stund og alt det der, men for min del, så er maten i jula egentlig. All julematen, det er ribbe, det er julekaka, det er marsipan, og ja, alt det som hører med om mat i jula, det er det beste jeg vet, for å si det sånn. Så da var vi ferdige med denne Q&A-videoen. Jeg håper dere liker. Jeg håper dere liker. Kanskje jeg må få sjekke av deg. Jeg håper dere likte videoen her. I så fall så legger jeg en like. Og abonnerer for å få med flere videoer fra meg og fra julekalenderen min. Så får du ha en fin jul videre. Da snakkes vi igjen i morgen med den ultimate reisevideoen. Så håper jeg at du har koset deg. Så, rett og slett, ha det bra.